Hei så folkens, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal jeg komme med en liten sånn intro-video, imens det er litt sånn FFA her i bakgrunnen på Kym sin server. IP vil stå i beskrivelsen, selvfølgelig. Så, men ok, så ja. Det jeg skal snakke om, det er litt sånn om hva som kommer til å skje, litt sånn ut og videre. De neste ukene, ja. Fordi jeg skal jo på ferie, og ok, wow. Han har hacka litt. Da sa jeg, nei. Han var ute etter meg, vet du. Ok, men i hvert fall, det som kommer til å skje de neste ukene, eller, ja. De neste ukene, eller neste måneden, da vil det komme videoer som jeg har spilt inn på forhånd. Åh, target, ass, vi flate. Men ja, det kommer i hvert fall videoer som jeg har spilt inn på forhånd. Jeg jobber fortsatt med innspillingen. Og ja, det vil komme video når jeg er på ferie, fordi ellers hadde det blitt 3 uker uten video, og da tenkte jeg, ja, jeg får kanskje recorde før jeg drar, sånn at jeg kan legge ut imens jeg er på ferie da. Så det er jo ganske smart det, synes jeg. Og jeg har ikke... Jeg kommer til å ha veldig lite tid som jeg kan svare oss på kommentarer og sånt. Og det... Ja. Men i hvert fall, jeg får egentlig bare se hvordan det går. Det skal jo være internett de stedene jeg skal være på ferie. I hvert fall en del av de stedene. Så det er jo positivt, får vi vel si. Men ja... Og så, oi. Da får vi egentlig bare tatt spawn, da. Og tar FFA igjen. Men, også... ja, også, jeg vil være litt aktiv på Instagram og sånt. Kanskje liksom legge ut bilder der hvor jeg er og sånt. Og så vil jeg forhåpentlig, eller også, det er også en konkurranse som foregår nå på Instagram. Der kan du få en shoutout. Alt det du trenger å gjøre, det er også bare å gi meg en shoutout. Bare liksom ta et bilde av profilen min. Og så tagge det med Real Freitika, altså det jeg heter på Instagram. Og... Og så legge navnet mitt i bildebeskrivelsen da. Altså Real Freitika. At Real Freitika trenger du bare skrive. Men du kan også skrive liksom, bare hvis jeg har, at Real Freitika i, så går det fint. Oi, litt cleanup kanskje. Så gå og svær med, da kan du få en shoutout. Så, ja... Det er jo bra det. Ok, og er det vel sikkert hun ute etter meg? Nei, det var det ikke. Også, jeg kommer kanskje til å være litt aktiv på Twitter. Og sånn generelt så kommer jeg til å være mer aktiv på Twitter, fordi jeg har lagt merke til at jeg nesten aldri har tweetet noe som helst. Og da er det godt å bare følge meg på Twitter. Det er @jeminecraft. Ja. Da er det bare å gå og følge med der. Da kommer jeg til å twittere bare sånn bitt litt. Jeg vet ikke, ass. Kanskje si hvor jeg er og sånt. Så ja. Og så... Ja. Litt sånn planer. Sånn for når det kommer ut videoer og sånt. Jeg vet ikke helt. Jeg har allerede planlagt 3 videoer nå. Det er, alle sammen er speediske, men nå, når jeg har litt sånn tid alene, så kan jeg recorde litt sånn commentary video også. Altså, video som ikke er speediske. Det var syk ping i det jeg skulle ha da, fy flotte. Men, ja, de 3 videoene jeg har recordet, de er ferdig redigert, de er ferdig planlagt. Den første vil komme ut på fredag.
den 18. Det, nei, den 16. mener jeg. Nei, den 26. mener jeg, ja. Den 26. Eller ja, i hvert fall denne fredagen som kommer nå, i hvert fall. Det er den dagen jeg reiser. Og, ja, så vil det også komme en på onsdagen. Altså, ikke denne onsdagen her, men denne onsdagen som skal komme. Etter den fredagen. Og så er det, og så kommer det enda en video på neste fredag. Ikke nå på fredag, men liksom neste. Ok. Skal bare fikse han her. Ja da, vi bistrer han vi. Sånn. Vel i hvert fall. Så ja. Kanskje en liten infovideo hadde vært greit rett før jeg drar. Kanskje jeg får tid på det. Kanskje jeg får tid. Jeg vet ikke helt, men ok, jeg skal kan ta han her. Oi, oi, oi. Nå kommer det folk her. Ja, boost. Boost, jævla boost. Nei! Takk for boosten forresten. Hvem enn det var. Yes, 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 yes. Yes. Haha, lol. Kom da. Lol. Ok, kom da. Oi, oi. Hei. Ok, det nytter ikke å messe med meg. Fasøren. Oh. Men, ja. Det var egentlig bare alt jeg skulle si. Husk å følge meg på Instagram og på Twitter. Og bli med på konkurransen om en shoutout. Det står også hva du skal gjøre på Instagramen. Bare hvis du liksom blar gjennom bildene litt. Så vil du se hva du trenger å gjøre. Så, jeg tror ikke å spole tilbake. Ja! Nei, så har man noe oppe det treet. Nei, søren! Clean up. Men, ja, og jeg vil være litt mer aktiv på Twitter. Det som jeg ikke har vært i det siste. Det har vel vært bare noe sånn når jeg legger ut video og sånt. Så, det blir i hvert fall bra. Det er ikke alltid jeg kommer til å kunne twittre eller legge ut bilder på Instagram. Fordi det er noen steder der det egentlig ikke er lov å holde på med mobiler og sånt. Der hvor, ja, det er jo ikke PC-er der hvor jeg skal være, ikke sant? Og da, det er jo litt sånn dumt da. Men det får noe egentlig bare være. Det kommer i hvert fall videoer. Det er jo det viktigste egentlig. Litt sånn i den, ja. Ja, i den sammenhengen. Så, og jeg skal kose meg på ferie, og dere kan kose dere med videoene. Dere som er hjemme, og kanskje ikke har noe å gjøre eller noe sånt. Det kan jo også stikke ut da, når dere ikke har noe å se på. Og så kan dere vente til det kommer en ny video. Jeg vet ikke. Åh, så glemte jeg at jeg var low. Ja. Eller i hvert fall, gjør de tingene der, så blir jeg i hvert fall glad. Og ja. Tusen takk for at du så på. Tusen takk for, ja, det, ja. Så, det her var en sånn stor infovideo. Jeg legger merke til at de infovideoene blir ganske lang. Fordi, det er jo bakgrunnen. Yes. Bomma med en fishing rod. Kom til meg. Så, sånn som nå, ikke sant? Så kommenterer jeg liksom hva jeg gjør. Det er en ganske dårlig egenskap som jeg tror alle sammen har vært igjennom. Hei du, kom til meg. Ok, da løper jeg rundt her da. Hei, hei, hei. Nå kommer jeg. Kom til meg. Oh, oi, oi. Hæ, hva skjedde med deg? Lol. Han legger litt, han. Åh. Oh. Hva skal jeg ta? Ok, litt lag, det får man vel tåle. Ok, nå følte jeg meg ganske beast. Men, ja, i hvert fall tusen takk for at du så på, og ikke glem å sette en like.
Og ikke glem å abonnere. Da blir jeg glad. Da blir jeg veldig glad. Vi er snart. Akkurat nå så mangler vi faktisk bare 5 abonnenter før vi er halvveis til 1000 abonnenter. Det går så fort. Og ja, det er jo bare på grunn av dere. Det er jo utrolig kult. Ja, tusen takk til deg som abonnerer. Lettere sagt så er det vel en fjerdedel til 1000 abonnenter. Så ja, tusen takk til deg som vil abonnere og støtte meg. Og i det minste legger jeg inn en like på de fleste av videoene. Så det er jo utrolig positivt. Og ja. Så ja, tusen takk for at du så på. Det har jeg sagt noen ganger nå. Og ja, ha det bra.